Du, må du pisse på Lina hver gang du pisser, eller? Ja, lat som ikke noe, du. Du ser deg nok, grisen. Fy flate, i dag er det varmt, ass. 28 grader. Jeg og Rago har kommet oss inn i skauen allikevel. Og det jeg legger merke til nå, som jeg ikke så forrige gang, det er libelle øyenstikkere. Det er ganske mange av dem rundt her. Og det er ikke mer enn 4 dager siden vi var ute sist. Så på 4 dager i den varmen som har vært, så har det skjedd ganske mye. Og det er litt kult. Det er fortsatt masse dansefluer i lufta. Vi ser vulgata. Vi har ikke gjort det enda, men vi gjorde det forrige gang. Vi traff på en grevling på vei inn hit. Det var ganske spennende. Veldig kjekt med langline rundt livet og i halsen hans, for å si det sånn. Pluss at når vi kom ned til kjernet, så var det en andemor med unger som lå helt inntil torva her. Og hun fløy av gårde og prøvde å avlede oppmerksomheten hans. Rago blir jo interessert med en gang, vet du. Han er jo bare... Han er under 2 år, så alt er spennende. Så heldigvis så var det bare å hanke inn og kort line og korrigere at det der, det holder vi oss unna. Det er jo deilig ute. Første gangen på 15 år, så jeg husker solkrem på nesa, og før jeg tar meg fluestanga ut. Åh, det er vakkere. Der. Jeg mistet en pen ørret. Opp og tok. Ned. Og i 3 sekunder, og flua bare rett ut av vannet. Jævla typisk! Helvete, altså. Ja, ja. Vi får bare nyte libelleleken som foregår rett foran der. Rago, gå inn. Pass deg. Det er godt lært. Å, det er så utrolig gøy når det klaffer. Se på den da, i flate. Det er en 0,5 kilo så rett. Nydelig inn i skabben. Ja, se på den her, Rago. Det var moro. Skal vi prøve å få satt den ut da. Våger med vann så lenge som mulig, vet du. Jeg tror denne kommer til å gå fort, altså. Å, se på denne røtten. Bye bye. Det. Ja, dette var moro. Fikk ny litt fisk inn i pelsen din, vet du. Ja, high five. Flink gutt, Rago. Sånn, ja. Der er Lina. Det blir neste utfordring. Men hvem bryr seg i gledesrus? Flate det vakre her, altså. Nå som flua er klissblaut, så vil jeg gjerne komme med et tips. Og det er den kluten han ligger på. Det er en Tiemco tørkeklut. Den er utrolig effektiv til å tørke våte fluer.
bare legge inn i, klemme. Sånn. Klemme, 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 klemme. Se på CDC nå. Blåse to ganger. CDC er som ny. Det er den jeg akkurat tok fisk på. Jeg er ikke sikker på hvem som selger disse her. Jeg kjøpte min i Sverige en gang. Men den der kluten der, altså, den er meget god. Her er grunnen til at det vaker så bra i kveld, vet du. Maur. Svær maur. Enda en. Enda en nydelig, nydelig ørret. Kom igjen, du skal få friheten du også. Skal vi se her. Se på den da. Faen, så flotte fisker altså. Nydelig. Se på den. Ja, du får ikke de, vet du. Du får bare de der 50 grammer av du. Ja, du får bare de 50 grammer av du, gutten. Ja. Ei, ei, ei. Nå er livet herlig, ass. Fy flate. Det vaker flere steder mens jeg kjører fisk. Det er helt vilt, fado. Ja. Nei, jeg må ha en pause, ass, for nå klarer jeg ikke å prate engang. Gøtt. Jeg har jo på favorittklekkeren i en litt stor utgave. Og denne her har brun bindetråd og blank vinylribb, så flua blir jo brun. Og med den store CDC-vingen så får den en ganske høy profil. Så den kan jo ligne en drukna maur, rett og slett. Det er vel derfor den funker såpass godt. Nå har jeg to fisk i hoven, og jeg bommet på tre stykker, alle sammen pene, og det er head and tail vak her ute, så det, der fikk jeg svaret på det. Jæklig kult. Kunne hatt det verre. Tre fisk på halvkiloen. Da kan mandagen bare komme. Det er helt greit. Liten matbeffa. En liten kaffesvei. Det er mye gjort. Skal kose seg i skauen, vet du. Trodde jeg hadde en pinne nede i bokseren i stad. Jeg har jo vadret rundt livet.
Til slutt ble jeg leien, så jeg fikk fiske han opp, så var det faen meg en sånn jævla pissmaur, vet du. Ja, ja. Nydelig. Deilig å være ute, ass. Nei, det var ordentlig kult at vi traff på en liten sverming av svære maur, ass. Det var... Vi hadde flaks. Når jeg kom opp her, så var det helt dødt. Det var liksom et par vak da, på et kvarter. Men plutselig så begynte det. Head and tail. Først på ene sida, så på andre sida, og så på midten. Da ble de interessert i flua mi også. Og den ene gikk jo som en spekkhoggel, det var bare whoop, whoop, whoop. Det var jo rett før jeg fikk rullet ut flua, og før han tok min. Faen, det er så kult å se på, ass. Det er like fascinert hver gang. Sånn, det er de. Ja, du da, god fin gutt. Ja, du er fin gutt. Ja, du er fin gutt. Ja, den er ikke så fin, da. Det. Her. Ålreit med kompis. Er det mulig? Åh. Ja, hva skal man si? Det er helt fantastisk. Hvis man tar seg tida og studerer naturen, så kan man fort finne det som skjer når det skjer. Av en vulgata. I edderkoppnettet kan man fort finne ting som er aktuelle i forhold til hva fisken beiter på. Her er en vulgata som har satt seg fast i et edderkoppnett. 3-4 tråder var nok til at denne her ikke kom seg videre. Så
Se hvor mørk han oppå. Lys, lys oliven under. Nesten på grensa til sånn kremfarge. Nå har vi forflyttet oss til et annet sted. Her er det helt dødt. Enten så er maursvermingen over, eller så var det lokalt der vi var i stad. Jeg tipper det var lokalt. Her er det bare sånne småvak, sånn typisk abbor. Jeg ser ingen vulgata, men jeg ser store daddies, og det er litt kult, for det har jeg ikke sett enda på de andre turene jeg har vært. Så det er jo enda en flue man kan knyte på fortommen da, for å lokke opp fisk når det ikke vaker. Daddy er jo en kjempegod attraktorflue, i tillegg til å være en imitasjon. Nå begynner jeg å bli rimelig lei sola, når jeg har hatt den i trynet i 5 timer. Nå går den bak åskammen hvert øyeblikk, og den timen der, den pleier å være veldig, veldig bra. Kan i hvert fall fort være det. Vinden roer seg som regel. Fisken begynner å plukke i det pollenbeltet som ligger i den delen av vannet der vinden har stått inn hele dagen. Og der er vi nå. Så da håper vi på en liten avslutningsfisk før vi runder av og drar hjemover. Det hadde vært artig. Denne vulgataen her skal få friheten tilbake. Vær så god. Det fortjener du. Endelig har sola gått ned bak trærne. Det var utrolig deilig. Slipp å ha det solskinn eller gjenskinn i flata midt i trynet hele tiden. Jeg har hatt fisk på flua mi 2 ganger. Den ene gangen så hadde jeg den på i 2-3 sekunder før han slapp liten en. Så når jeg bytta flue, satt på en vulgata-klekker. Det er helt dødt på vannet, så jeg tenkte jeg kunne prøve å sette på et eller annet for å lokke opp noe. Men å sette på en klekker 9 om kvelden, da er jeg... føler meg litt entomologisk idiot. Ja, de klekker ikke så sent på kveld, da. Kanskje en spinner hadde vært litt mer riktig da. Ja, ja, samme det. Det var ikke på andre siden av vika. Så jeg lurer på om ikke jeg bare tar og smetter på en liten grå favoritten, krok 14. Smyger meg over dit og lårer ut langs buskasset der borte. Kanskje det blir dagens siste pinne. Vi får se. Nå har det begynt å blåse såpass, så det er vel best å finne fram noen reker, tenker jeg. Jogge. En hel boks med reker. Det er jo litt gøy. Det betyr jo at streamerboksen min ligger i vadejakka hjemme. Fy fader, er det mulig? Ja, ja, får prøve... prøve... husker faen ikke navnet på den heller, vet du. Vaskebjørn. Funker garantert i ferskvann nå. Vi gjør et forsøk. Her er god. Kvi oss. Kvi deg hjem. Surre deg fast, du. Ja. Nå er det ikke noe mer vak. Nå er det helt dødt. Så da kan vi like gjerne ta turen hjem, tenker jeg.
sa jeg. Der vaka det. Ja, da ble det et kast til. Nå rusler vi ut av skogen for denne gang. Fin tur. Godt fiske. Da skal man være fornøyd. Hyggelig at dere ble med hele veien. Oi. Stå! Den lukter nå. Ja, ja. Vi får bare følge etter han der sheriffen foran. Later.